Overlord auf Teil Traurig schaue ich in die Höhe, wo viel tausend Sterne nicken. Aber meinen eigenen Stern kann ich nirgends dort erblicken. Hat im güldnen Labyrinth sich vielleicht verirrt am Himmel, wie ich selber mich verirrt. In dem irderchen Getümmel … Heinrich Heine, fra Jetz wo hin, romanzero … Dette er slutten. Ut av mørket en horisont av skipsmasser. vokser med demringslyset, vokser seg nærmere mens sigarettgloen smelter noen hår på fingerryggene. Svir seg videre inn mellom fingrene og slukner. Uværet har ennå ikke lagt seg, fortsatt står vinden sterk fra nordvest, ingen skip skulle være ute i natt, men tidevannet bærer denne skogen av skipsmaster videre. Mens han lar kikkerten gli tilbake fra øst mot vest, teller han, ikke småbåtene, kun fregatten, korvetten, krysserne. Et slagskip.